Jeg lever i Norge. Et vakkert land med mye natur og frihet. Med masse skog og store fjell. Det blir sagt at det er plass til alle her i landet. At alle skal være inkludert. Likevel lever jeg i frykt hver dag. Jeg frykter for mitt eget liv. Møter jeg feil mennesker, dør jeg. Jeg prøver å leve og overleve. Gjør det jeg kan for å bevare livet mitt, og gjør det som er krevd av meg. Jeg kan ikke være noen annen enn den jeg er. Likevel blir jeg straffet for å bli født som den jeg er. Jeg blir hatet. Mine forfedre kom fra et annet land. Derfor mener mange at jeg ikke hører hjem her i Norge. Derfor mener de at de må bort fra landet hvor jeg lever. Landet jeg elsker med all dets mangfold og vakkerhet. Med store områder med frihet. Og milevis med natur. Likevel mener noen at det ikke er plass til meg her. Jeg er den jeg er. Brun eller gulaktig. Lys eller mørk. Det eneste jeg ønsker er å få være i fred. Og gjør det jeg kan for å overleve. Gjør det jeg er ment å gjøre fordi jeg er den jeg er. Men noen mener jeg tar fra dem noe som tilhører dem. Når jeg gjør som jeg er ment å gjøre. Jeg blir jaget. Livet mitt er ikke verdt noe for dem som vil bli kvitt meg. For dem som vil ha meg og sånne som meg fjernet fra landet. Jeg har aldri gjort noe mot dem personlig. De fleste har aldri sett meg, og likevel hater de meg for den jeg er. Jeg håper du hører og husker det den dagen tamme beitedyr har overtatt alt, og jeg ikke finnes i skogen lenger. Og jeg håper du kjenner samvittigheten klor deg på hjertet og sjela. Jeg håper at dine øyne har blitt åpnet, og at blikket ikke lenger er sløret av ubegrunnet hat mot noen som aldri har gjort annet enn å være den de var ment å være. Ingen skulle blitt jaget og hatet for å være den de er. Men den dagen øynene dine kan se igjen, er det kanskje for sent for meg. Hvem jeg er? Jeg er et rovdyr. I en norsk skog.